Norge er litt som et puslespill, med 5,4 millioner ulike brikker som på ulik måte bidrar til å skape det landet vi er så stolte av. Og som til sammen gjør at Norge er et av verdens beste land å vokse opp i. Det er nemlig innsatsen hver og en av oss gjør, som gjør at vi til sammen skaper gode lokalsamfunn. Det er summen av alle gode krefter og ideer som gjør at det er trygt og godt å bo i Norge. Og akkurat som i et puslespill er alle brikkene like viktige. Enten man er med i frivilligheten, næringslivet, i det offentlige, eller om man gjør en innsats for familien, nabolaget eller seg selv. Høyre tror på et samfunn med muligheter for alle. Et samfunn der enkeltmennesker både har lyst og evne til å stå på egne bein. Der vi heier fram små og store initiativ som kan gjøre samfunnet litt bedre. Der alle har like muligheter i livet, men ikke nødvendigvis er så like. Et samfunn hvor det er lov å lykkes, og man får hjelp hvis man ikke gjør det. Alt starter med en god barnehage og skole. I et samfunn med muligheter for alle, får elevene oppleve mestring og læringsglede, uavhengig av bakgrunn og forutsetninger. Derfor vil Høyre ha gode lærere som ser den enkeltes behov, og derfor vil Høyre alltid prioritere kunnskap og læring i skolen. I et samfunn med muligheter for alle, må man også få lov til å velge selv. Unge må få bestemme hvilken skole de skal gå på. Eldre med omsorgsbehov må få bestemme hvem som skal komme hjem til seg, og hva de skal spise. Og syke må få velge behandlingssted. Vi skal være folkets stemme inn mot kommunen, ikke være kommunens stemme ut til folket. Vi skal lete etter grunner til å si ja, ikke til å si nei. Vi skal prioritere i kommunenes pengebruk, så folk beholder mer av egen inntekt. Og vi skal heie på alle som bruker mulighetene Norge gir til å skape arbeidsplasser, fritidstilbud eller velferdstjenester for folk. Noen drømmer om å bli verdens beste fotballspiller. Andre jobber dag og natt for å gjøre gründerideen til virkelighet. For andre igjen er det håp om å bli frisk, stifte familie eller klare å stå opp om morgenen som er det viktigste. Uansett hva du jobber for, drømmer om eller håper på, er du en viktig brikke for puslespillet Norge. Derfor vil Høyre skape et samfunn med muligheter for alle.